Etter å ha sett på polynomfunksjoner av andre grad, skal vi se på polynomfunksjoner av tredje grad. Her ser vi da et eksempel på et polynom av andre grad. Det husker vi fra forrige video, at vi her har et andregradslett. Men dette er da naturlig nok ikke et polynom av tredje grad. Men dette her er da det. Og da er det naturlig nok fordi vi har med et såkalt tredjegradsledd, altså en x i tredje. Dette er altså en funksjon som heter p. Og variablen er altså x, og x i tredje må altså med. Vi får et andregradsledd, et konstantledd her, og et førstegradsledd her. Og vi kan se på flere eksempler, som vi er vant til etter hvert nå. Denne heter v, har et annet navn. Variablen er t, og da heter det t i tredje minus 4t pluss 1. Denne mangler andregradsledd, men tredjegradsleddet er her, så dette er et polynom av tredje grad. Så enkelt kan den også være. Bare en x i tredje, for eksempel. Denne heter A, A av x, lik x i tredje. Det er også et polynom av tredje grad. Og de kan gjerne se sånn ut. Her er det en konstant foran tredjegradsleddet, og her et andregradsledd. Og så har vi minus rot av 3. Rot av 3 er et tall, så dette er et konstant ledd. Og det kan også se sånn ut. Ha en kvadratrot foran tredjegrads x-en, og en brøk foran andregradet, og en brøk til slutt. Alt dette her er polynomer av tredje grad. Så kan vi her også se på en veldig vanlig oppgave for tredjegradspolynomer. Det blir på akkurat samme måte som vi så på andregradspolynomene. Og da har vi dette her som eksempel. Og legg nå merke til at her er det ikke med noen definisjonsmengde. Det betyr at vi kan putte inn hva vi vil i denne her funksjonen her. Og legg også merke til at denne heter g, og ikke f som vi veldig ofte bruker. Så tegn grafen til g, blir det en vanlig oppgave. Og som vi gjorde på andregradspolynomen, så bruker vi GeoGebra til dette her. Og da går vi over til GeoGebra, og igjen er i skriv-inn-feltet. Og siden det ikke var noe definisjonsmengde her, så skriver vi bare inn hele dette her, det her rett inn i GeoGebra, uten å ha noe mer om dette med funksjonen som kalles for funksjon. Vi skriver bare g av x, sånn, er lik. Og så var det da x i tredje, minus 2x i andre, 2x i andre, minus 5x, pluss 6, slik. Når vi trykker enter da, så kommer denne funksjonen fram. Sånn. Da kan vi forminske litt. Få den inn på hele. Slik. Så husker vi fra forrige video at vi skal alltid skrive navn på aksene. Det er allerede gjort her. Dette er da x-aksen. Og andre aksen blir da kalt for g av x-aksen. Så husker vi også det at vi skulle helst ha med da dette funksjonsuttrykket inn i bildet her. Så da gjør vi det. Høyreklikker igjen på den som vanlig. Går inn på der hvor det står vis navn, ser at det er funksjon g her. Og så tar jeg navn og verdi. Så kommer den. Da har vi fått inn det. Og dermed så har vi klart å få et fint bilde av denne her. Legg merke til hvordan den går. Her får vi litt mer svinger enn vi har vant til fra tidligere. Det ser nesten ut som to parabler som er skjøtt sammen, dette er det her. Og det får da betydning for antall nullpunkt og for antall topp- og bunnpunkt og sånne ting. Den har ikke noe spesielt navn. Det har den ikke. Men vi kan merke oss formen. De ser veldig ofte sånn ut. Kan se litt annerledes ut, men veldig vanlig at de får to sånne svinger på seg, disse her tredjegradspolynomene. Og her også kan vi få beskjed om å finne nullpunktene til g. Og det er på samme måte. Vi går inn i skriv-inn, skriver 0. Og igjen er det et nullpunkt til et polynom, siden det er det vi jobber med. Og nå heter vi altså g, og da må vi skrive g. Klikk, enter. Og nå ser vi at nå kommer det tre nullpunkt. Og da, igjen, vi vil ha inn hva punktene heter inn i selve grafen. Og da går vi igjen til egenskaper over dette punktet. Og har merket av alle tre serier her, da kan vi ta opp det en gang. Navn og verdi, slik. Der kommer de, alle tre. Og da ser vi at første punktet A har x-verdi minus 2, B har x-verdi 1,
Og C har x-verdi 3. Vi kan ta utvide litt her, så ser vi 3-tallet kommer frem igjen her, og så har 1-tallet kommet frem der, og minus 2 der, så ser vi det tydelig. Og da er det bare å skrive inn det slik. Da svarer vi g har nullpunkt for x lik minus 2, x lik 1 og x lik 3. Det er svaret på å finne nullpunktene til g. Og så igjen, finn eventuelle topp eller bunnpunkt til g. Da gjør vi igjen på samme måten. Kan gjøre den her litt mindre, så vi ser disse her hele grafen. Og vi skriver altså ekstrem. Og så velger vi oss den øverste av dem, ekstremalpunkt til polynom. Og denne heter igjen g. Trykk på enter. Så kommer de fram. Der har vi ett. Og der har vi ett. Og vi skal ha frem navnene på de også. Verdien mener jeg på de. Sånn. Der har vi fått verdien på punktet D, og vi har verdien på punktet E. Og du ser at nå ble dette her kommatall. Det blir ikke heltall akkurat denne her. Og det er ikke verre at da må vi bare ta det med. Dette her punktet her, altså x-verdi minus 0,79 og g av x-verdi 8,21. Og dette bunnpunktet har da x-verdi 2,12. Og g x-verdi minus 4,06. Så disse to verdiene som står her, de fører vi da over og skriver inn. G er toppunktet, og da skriver vi toppunktet her, og bunnpunktet slik. Så sånn går vi frem for å ta og svare på disse vanlige oppgavene for tredjegradspolynomer. Så da er det bare å kjøre i vei på det også. Lykke til!